Jeg har følgende spørsmål til barne-, likestillings- og inkluderingsministeren. Erna Solberg innførte som kommunalminister språkkartlegging av 4-åringer. Prosjektet ble administrert av Integrerings- og mangfoldsdirektoratet og het Språk 4. I 2009 ble Språk 4 avviklet. Dette har Høyre ved en rekke anledninger senest under høstens budsjettbehandling foreslått å videreføre og videreutvikle. Nå har Arbeiderpartiets integreringsutvalg tatt opp igjen ideen om språkkartlegging av 4-åringer. Når og hvordan tenker regjeringen seg å følge opp dette forslaget? Statsråd Aasland. I perioden 2006–2009 ble det gjennomført forsøk med bruk av språkkartleggingsverktøyet Språk 4 på helsestasjonens 4-årskontroll. Hensikten var å få en mer systematisk språkkartlegging på helsestasjon av alle 4-åringene, slik at barn med dårlige språkferdigheter skulle fanges opp så tidlig som mulig. Gjennom forsøket skulle man utvikle gode metoder og samarbeidsformer for å sikre en god oppfølging av disse barna. Forsøket ble gjennomført i 12 kommuner med stor innvandrerbefolkning. Over 40 000 4-åringer ble kartlagt. Om lag 10 000 av disse var minoritetsspråklige. Samtidig hadde flere andre kommuner valgt å ta i bruk Språk 4. Blant de 258 kommunene og bydelene som oppga at de hadde tiltak for språkkartlegging ved helsestasjoner, var det 66% som allerede benyttet Språk 4 per februar 2008. Forsøket ble evaluert i 2008. Evalueringen konkluderte med at Språk 4 er velegnet for kartlegging av språkutvikling hos barn med norsk som morsmål. Utfordringene i arbeidet har særlig vært knyttet til kartlegging av flerspråklige barns morsmål og bruk av tolk, tverrkulturell kompetanse i møte med foreldre til flerspråklige barn og etablering av gode samarbeidsrutiner mellom helsestasjon, barnehager og ulike oppfølgingstjenester. Evalueringen anbefalte at Språk 4 tas i bruk ved alle landets helsestasjoner. Forsøket er fulgt opp gjennom at det i løpet av 2009 ble utprøvd modeller for overføring av kunnskap og erfaringer til kommuner som ikke hadde vært med i forsøket. Det ble utviklet opplegg for bedre språkkartlegging, viderehenvisning og oppfølging av barn med mangelfulle norskkunnskaper. Flere faglige ressurspersoner har arbeidet som veiledere i forhold til kommunene og har bistått med råd og veiledning. Bruk av Språk 4 er nå i stor grad innarbeidet i de ordinære rammene for 4-årskontrollen. Integrerings- og mangfoldsdirektoratet IMDi har laget en guide for hvordan nye kommuner kan ta i bruk kartleggingsverktøyet, og Helsedirektoratet anbefaler bruk av Språk 4 i sine retningslinjer. Det er blitt utviklet opplæringsopplegg for helsepersonell ved 5 universiteter og høyskoler rundt i landet, slik at de kan få et bedre grunnlag for å bruke verktøyet. Opplæringen skal også bidra til at helsepersonellet blir bedre til å veilede foreldrene og til å bidra til et godt tverrfaglig samarbeid i kommunen i oppfølgingen av barnet. Flere høyskoler har nå tatt bruk av Språk 4 inn i utdanningen for helsesøstre. Så her er vi i full gang med oppfølgingen, president. Elleland til oppfølging. Ja, takk, president. Det er jo godt å høre at statsråden føler at det her skjer noe, men da er det litt merkelig at både Høyre, men nå også Arbeiderpartiet må i sine, både Høyre gjennom merknader og forslag i Stortinget og Arbeiderpartiet gjennom sitt utvalg, må presisere at dette faktisk skal skje. Og jeg stilte spørsmål til statsråd Lysbakken om dette i budsjettdebatten 11. desember 2009, og han ga omtrent det samme svaret som statsråden ga nå, viste til 66% av norske kommuner som drev dette arbeidet og så videre. Spørsmålet er jo om staten har abdisert i dette arbeidet, om det er nå overlatt til kommunene ene og alene å følge opp dette, og om det faktisk er sånn at dette er noe som staten sier at her får kommunen ta ansvar, her får kommunen rydde opp. Jeg etterlyser en mer offensiv integreringspolitikk fra departementet og fra staten, og vil statsråden bidra til at alle kommuner faktisk får gjennomført dette opplegget og får støtte til det? Statsråd Aasland. Staten har definitivt ikke abdisert i dette spørsmålet, og jeg kan med stor ro si at dette følger vi aktivt opp, ikke bare overfor IMDi, altså direktoratet, men også gjennom for eksempel de universitetene og høyskolene som har dette på sitt program i utdanningen av personell, for eksempel helsesøstre. Her er det gjort et forsøk som hadde vellykkede resultater, og den viktigste måten å gjøre det på da, det er jo å implementere det forsøket og lage veiledere og anbefalinger for at nye kommuner kan ta det i bruk.
Det kan hende at det nødvendig med enda mer trøkk og press for å få flere kommuner til å ta dette aktivt i bruk. Så vi skal selvfølgelig alltid vurdere den type muligheter, men jeg vil bestemt avvise at staten har trukket seg tilbake her. Her det viktig, også i denne saken, med et samspill mellom staten og statens ulike institusjoner og utdanningsmuligheter og kommunene. Representanten Helleland til oppfølging. Det jo da bra at statsråden tror at det skjer mye på dette området, og viser til universitetet og så videre, men det som jo egentlig utfordringen her, det jo, altså språkkartleggingen, den viktig. Men det jo oppfølgingen som avgjørende. Hva skal skje når en avdekker manglende norskkunnskap? Det da barnehageplass? Det språkopplæring? Hva slags tiltak settes inn, og hvilke mål har statsråden for dette? Skal det være en målsetting at alle skal kunne godt norsk når de starter på skolen, eller det noen måltall for dette? Og jeg føler at så langt så har altså departementet lent seg tilbake i forhold til de tiltakene som Erna Solberg satte i verk om språkkartlegging, sagt at dette var en grei forsøksordning, nå får kommunene ta ansvar selv. Men det jo en videre oppfølging som helt avgjørende. Hvordan følges dette opp overfor det enkelte barn og den enkelte familie som da har barn med manglende språkkunnskap i norsk? Statsråd Aasland. Jeg vil igjen presisere at dette et ansvar som selvfølgelig staten også føler, som jeg sa i stad, gjennom de institusjonene som staten har ansvar for. Og det selvfølgelig komplisert å vite hvordan man skal følge opp eksakt, fordi det kartleggingen, som et helt nødvendig grunnlag for å komme med tiltak, videre tiltak, det kartleggingen viser, det det jeg sa i mitt svar, at det utfordringer knyttet til flerspråklige barns bruk av tolk for eksempel, og morsmål i ulike situasjoner. Det komplikasjoner, det utfordringer i forhold til tverrkulturell kompetanse når man møter foreldre til slike barn, og derfor så må tiltak for oppfølging nødvendigvis være noe mer nyansert og mangfoldig. Men jeg selvfølgelig opptatt av at vi har debatter. Det jo veldig bra å få tilkjennegitt dette fra opposisjonspartiene i Stortinget, og det andre partier, det ble vist til Arbeiderpartiets integreringsutvalg, der kommer det til å foregå en debatt. Så jeg ser jo fram til at vi kanskje kan få et enda bedre grunnlag for de tiltakene, og at tiltakene i tillegg til det som gjøres i dag, kan bli enda bedre målrettet til disse gruppene.